magic. Hei, og velkommen til enda et nytt fredagstips. Jeg Vilde fra AGS kundesenter, og I dag skal jeg vise deg et kjempesmart og enkelt Windows-tips. Tenk deg for eksempel at du ute I et kundemøte, og skrivebordet ditt på PC-en din kjemperotete, og det har du jo ikke lyst til å vise frem til kundene dine. Så nå skal jeg vise deg hvordan du veldig enkelt kan få bort alt rotet på skrivebordet ditt. Som dere ser nå, så kan du se alle ikonene som jeg har på skrivebordet. For å fjerne disse for å få et ryddere skrivebord, så høyreklikker. Jeg trykker på vis, og her kan jeg huke av vis skrivebordsikoner. Så hvis jeg da huker av denne, så får jeg et ryddig og pent skrivebord. Hvis jeg da ønsker å få ikonene mine tilbake, så gjør jeg bare akkurat det samme som det jeg gjorde. Høyreklikker, vis, og da huker jeg på skrivebordsikoner. Så enkelt kan det være å få et ryddigere skrivebord. Det var alt for denne gang. Husk, hvis du liker denne videoen, så kan du like oss på Facebook og følge oss på YouTube. Hvis du har noen tips du kan bruke, så send gjerne disse til tips@ags.no. Eller hvis du har noen PC-problemer eller trenger hjelp, så kan du sende disse til support@ags.no. Vi ses neste fredag!